Kristian Valen er en verdensborger, og denne gangen når han er i Stavanger så bor han på hotell. Og det kan være at han herjer litt med oss og har gitt oss feil romnummer, men noe sier meg at dette er rett nummer. Nå skal vi prøve å vekke han. Klokka er veldig tidlig, klokka er 3:10, altså ikke 02:55, men 14:55, veldig sent på ettermiddagen. Skal vi se om det høres ut som det er liv bak her. De damene ifra sånt jeg... Hvordan går det? Er det noe vi skal rydde vekk først, eller hva er det? Ja, nå trodde jeg du... For jeg har nettopp dusjet fordi jeg har vært nede og svømt. Bare ta og fjerne litt sånn... Men nå får dere litt sånn feil inntrykk, for dette... For det som du ser her, det er ikke sånn som det pleier å være, for der ser du... Det står Farris der. Det er egentlig masse drugs og rock'n'roll som skal ligge her. Men dere er vel tross alt litt tidlig ute, men det er flott. Flott det er. Hvordan er døgnrytmen din? Pleier du alltid stå opp så sent? Eller tidlig? Eller hva er det for noe da? Nei, nå faktisk har jeg stått opp tidlig, for nå må jeg dessverre... Jeg er egentlig i Stavanger et par dager tidligere fordi jeg skal i møte med regnskapsfører. Men jeg setter meg på flyet, så kommer jeg på at jeg har glemt regnskap... Og jeg må ha på litt god lukt, ja. Jeg har glemt regnskapspapirene. Men det er sånn, du trenger ikke filme at jeg... Nei da, så det er flott. Nei, vanligvis så står jeg opp sånn i 4-tida. Og så setter jeg meg ned, går gjennom mail. Og så da fra regnskapsfører, der det står husk å ta med regnskap. Det glemte jeg. Så sa du det, det er flott. Da står det, nå har du, noen har sendt deg en privatmelding på sukkertatt.no. Det som vi skal gjøre i dag, det er å gå igjennom med en som heter Håvard. Han er sjef for Warner Bros. Vi skal gå igjennom og planlegge ny DVD. Nå bestiller vi noen billetter til US&A, for vi skal lage et TV-program i USA. Og så driver jeg også her med å forhandle. Akkurat nå så snakker vi med Caledonien i Kristiansand, som allerede har vært og spilt. Det har vi veldig lyst til å gjøre. Og så holder vi her på med det vi går gjennom senere. Vi skal spille sommershow, ser det ut til, i Tønsberg i sommer. Så du kan gjerne kalle meg en kontrollfrik, eller hva det skal være. Men jeg liker å ha hendene på det meste, altså. Alt ifra å forhandle om lys, til hvordan ting skal kobles opp, og hva som skal være på hotellet, til... Ja, det er 72 nummer, ikke det Rogaland Avis, det. Hallo? Det er NRK Rogaland som gjør en allerede stram timeplan enda strammere. Bare å sette i gang, første post, diskutere en mulig spillejobb i Haugesund. Ja, Kristian er ikke ferdig med møtet sitt enda, men han skal være med på Rogafest, og Henning skal ha med. Ligger dere bak skjema? Nei, vi ligger ikke bak skjema. Vi skal alltid ligge litt bak skjema hvis alt skal gå sånn som det skal gå. Ja. Du så veldig nervøs ut nå. Jeg er litt sånn halvnervøs, for jeg vet ikke hvordan trafikken er. Så har vi en avtale nå 4:15. I P5-studio i dag vil Runar høre mer om Kristian sine planer for Rogafest. Nei, hva som skjer, det er det som er litt spennende. Så se, for vi skrev egentlig under kontrakt før vi visste hva som skulle skje. Hvordan går det med deg da? Jon heter jeg. Alt vel? Alt vel, ja. På Ullandhaug er de mer opptatt av kveldens forestilling, og Kristian greier ut. Det er flott. Og da har karakterene til Kristian en tendens til å dukke opp. Og det er flott. Flott. Ja, det ble litt sånn rart å komme tilbake igjen, for det var tross alt der jeg husker jeg ringte til farmen og spurte om å få låne penger for å betale husleia i 2 dager. Han her gjorde faktisk det første intervjuet med meg hjemme hos meg i leiligheten min i Hillevåg. Og det var han som ringte til meg, så sier han dette: du, hei, du Hunshin, jeg har et par ideer. Kanskje jeg kommer hjem til deg, og så lager du litt sånn forskjellige stemmer. Og jeg visste jo ikke hva du skulle gjøre, så klarte han faktisk å presse det inn. Jeg vet ikke hvem du måtte tro. Ja, jeg vet ikke hvem du truer med å få det inn på der. Ja, de var jo kjempebegeistret, vet du. Problemet er at dette opptaget, som nå er ca. 13 år gammel. 11. Ja, 11. Det har nå kommet seg på TV og internett. Og dette er jo ikke bare 12 år siden, det er også 12 kilo siden. Så det er jo ikke akkurat det jeg trekker mest damer på med å legge ut igjen nå. Jo da. Du var en ung, pen mann, husker jeg. Hva? Du er fortsatt, men du var enda yngre, og du var like pen. Det var diplomatisk sagt. Det er flott. Det er flott, ja. Så, ungdommen liker her. Så nå er vi beinklare for å springe på scenen. Gjør du det. Takk for å komme i studio. Bare hyggelig. Og det er flott. Hæ? Bare kjør jækla seng hvis du ser noen damer.
I kveld har Christian og gjengen dobbelt forestilling. Garderobe, Christian. Ja, det er flott. Lydprøve må alltid til, og det er alltid revet. Da er vi klar.